끝나지. Eggsvik, han har fått noen meter luke med Heggeli. Han har lyst til å prøve å komme seg forbi Steinsen, ser du her. Eggsvik da, og da ser jeg at vi skal kjøre på en kvart stor del av den her. Eggsvik kommer til passeringen på 37-87, og det en... Da setter jeg på som femte Tyskland, da kommer vi se mer opp i.